Hei, velkommen til min afterschool-rutin. Og det første jeg gjør når jeg kommer inn er å gå på do, for jeg holder på å tisse på meg. Jeg kan vel ikke være den eneste. Deretter så bare rydder jeg opp etter meg og tar med alle tingene mine inn fra gangen. Å ta ut Mac-en er alltid en av de første tingene jeg gjør når jeg kommer hjem, fordi jeg må alltid se videre på en eller annen serie, se på YouTube-videoer eller sjekke sosiale medier. Og så lager jeg meg litt mat eller noen snacks, for jeg er alltid så sulten etter skolen. Og her skjærer jeg bare opp noen gulrøtter som jeg har ved siden av dipp. Og så spiser jeg også noen bringebær, for det er bare så godt. Så er det tid for dagens aktivitet, som i dag er å trene. Og jeg pleier alltid å snappe med venninnen min for å avtale når vi skal møtes på treningssenteret. Og så pakker jeg treningsbagen, hvor jeg pakker et håndkle i tilfelle jeg svetter veldig mye. Løpeskoene mine, som er fra Nike. En vannflaske, som alltid er kjekt. Lommeboken min, og selvfølgelig mobilen og ørepropper, for jeg alltid må høre på musikk mens jeg jogger. Så skifter jeg til treningstøy, og jeg lukter på tøyet for å se om det er good to go, selv om det var vasket her. Og treningsgenseren min og BH-en er fra H&M, og treningstightsen er fra 2XU. Så fikser jeg bare håret til treningen, og jeg setter alltid opp i en enkel hestehale, fordi da får jeg alt håret bort fra ansiktet mens jeg trener. Og så tar jeg med alle tingene mine ut i gangen og kler på meg. Og det er så kaldt ute, så jeg pleier alltid å ha en eller annen kosedress over treningstøyet. Her tok jeg bare på meg en hettegenser, men jeg angret så etterpå at jeg ikke tok på meg en joggebukse også, fordi jeg frøs i hjel på sykkelturen til treningssenteret. Og så er jeg klar og går på treningssenteret, og dette her var min afterschool-routine. Jeg håper dere likte den, i så fall så gi den en tommel opp, og kommenter også gjerne under om hva dere syns. Late night watching television, but how